veldig god stjernestøvsaft. Men hvor Petra? Jeg så forelsket I Petra. Hvor hun? Kan dere fortelle meg hvor hun Jeg oppe I regnbrusrommet. Hva det? Hun datteren av en av Norges mest kjente forfattere og poeter, og hun kan å trollbinde sitt unge publikum. Kan jeg få en søs? Hallo? Du klarte å holde på oppmerksomheten I nesten en time. Hvordan får du til det? Nei, jeg tror jeg prøver å se hvert barn, og så... husker jeg veldig fort navnene deres, og prøver å legge merke til hvordan de ser ut, og prøver å forstå hvem de Og da oppstår den personlige kommunikasjonen som gjør at barn føler seg sett, og de engasjerer seg I moroversene, for de synes morovers gøy. I seg selv moroversen til André Bjerke morsomme for barn. Så. Ja. For du datteren til André Bjerke, og hva har du prøvd å formidle med denne forestillingen her? Ja, det interesse for språket. Interesse for rytme, rim, det en dialog hele tiden hvor barna får komme opp og spille på scenen, og de synes det veldig morsomt å delta og stå foran gruppen, og snakke, fabulere, bruke fantasien sin, og så snakker vi om hva fantasi, og hvordan kan vi bruke fantasien. Og så går vi til Egypt med en romrakett for å se hvordan gamle kong Farao bygde den store pyramiden og løftet de tunge steinene 100 meter opp I lufta uten gravemaskin. Og det klarte de med noe som heter fantasi, sier barna. Og da blir det en kjempe stor pyramide. Og det synes jeg fascinerende. Vi tenkte som så egypterne, av stener bygger vi dem. Vi venter sten, først en, så en, og enda flere siden. Og legger sten på sten på sten, så får vi pyramiden. Og du har selv gitt ut barnebøker? Ja, jeg har laget en bok som heter Petronelle for ikke sove. Jeg har den her, kan vise den med. Så den har jeg tegnet og skrevet selv. Da. Så det om lille Petronelle som får hjelp av bestemor til å dra en diger edderkopp ut av skapet, for hun har så mye sånn fantasi. Finner vi spor av André Bjerke her, eller? Nei, altså dette jo tegninger og vanlig tekst, så dette ikke på rim og regler. Men det klart, jeg var jo elev av far, så jeg har jo lært mye av ham, men jeg føler at dette helt mitt eget. Da. Og det for så vidt forestillingen nå, da. Den min. Altså det på en måte fars morovers, men det jo ikke noe manuskript. Det jeg som improviserer foran barna hele tiden. Kjempebra, og så skal vi klappe for deg. Hva det som bra, da? Det var morsomt. Hva var morsomt, da? Alt. Ja. Hei, hva heter du for noe? Annabelle. Fortell, hvorfor en litt spesiell dag for deg I dag? Fordi jeg bursdag. Hvor gammel blir du, da? 5 år. Hvordan var det å få en forestilling på bursdagen sin? Det var veldig kjempegøy. Var det morsomt? Ja. Ola var så flink. Skal vi treffe for deg? Ja.